Lille mann på trikken, julekalender. Hallo folkens, mitt navn er Lille Mann. Hei, Sanna Jens. Og vi er Lille Mann og Trekken. Og i dag skal vi spille Julefikert. Julefikert? Å ja, selvfølgelig, vi skal spille Julefikert. Julefikert. Det går ut på at vi har to minutter på oss til å lese opp noe julete som står her. Så skal det andre gjette det. Og så har det gått to minutter, så skal det andre gjøre det. Og sånn går det noe i gang. Ok, og da begynner jeg. Lykke til. Nei, du skal ikke tippe. Jeg skal ikke tippe. Nessene, akker, pappakakker, mel. Nessene bakker pappakakker med mel? Ja! Pappakakken. Levrent fra rumpen. Pepperkaken ble vrengt fra rumpen? Nei, pepperkaken ble vrengt. Vrengt. Brent? Ja! Pepperkaken ble brent, var det det? Fra rumpen. Fra rumpen? Fra rumpen. På rumpen? Ja. Englene daler. Ned i kjul. Nei, englene daler. Ak, eller juletreet. Hæ? Englene daler ned... ak... Bak? Juletreet. Juletreet. Skal du lese til det? Ja! Barna... Barna? I Betlehem. I Betlehem. Le. Ler. Le. Ble kjent, kjent. Med Jesus. Jesus. Yes! Alene. Hæ? Alene. Hæ? Alene. Alene? Ja. Hå. Har. Hå. Så. Hå. Få. Får. Hå. Hå. Hå! Så! Hå! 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 Mor! Nei! Ikke spoil den! Ok, du kan spoil den. Alvene, på! Nordpol liker brød og bær. Åh! Bare på! Ok, da er det min tur. Når en... Når en... Haha-kake... Pappakake... Aker... Aker... Nei, daker... Dager... Nei, daker... Når en dekker taket taket daker taket taket daker... Når en dekker taket daker baker dekker... Hva skjer ikke det? Når en pappakake baker, baker pappakake baker... Ja! Ja, det var det. Nissen sekk er full av dodler. Nissen sekk... Nissen sekk... Er... Full... Av... Av... Dodler. Dudler? Nei. Nudler. Er det japansk? Dodler. Nudler. Nei, dodler. Dudler. Dodler. Dodler. Nei, en annen bokstav. Bodler. Ja, hva sa du? Boller. Nei, nesten. Bodler. Nei. Sodler. Nei, det har rett! Jodler! Nei, det har rett forbokstav. Sodler. Nei, det er andre forbokstaven. Bodler. Ja, altså, det er det, men... Bodler? Nei! Dodler. Glidlidlidlidlid? Men... Hæ, hva skal det bety?
Dodler. Boller? Nei! Bolger? Nei! Bolger! Ditt kondor er det! Det? Det? Nei! Den er det samme som du sa. B? Ja. U? U? D? D? Nei, den er det samme som du sa. Bobber? Nei! Nei! Bobler! Bobler? Huset er hyntet, pyntet, ja, til julenissen, innrygg. Innrygg? Innrygg. Innrytt. Innrygg. Innbrudd. Ja! Til julenissen innbrudd? Ja, det er det jeg sa det. Fetterne. Fetterne. Julenissens innbrudd. Ja. Fetterne. Fetterne. Føttene. Mine. Mine. Fryser. Fryser. Uten. Uten. Sokker. Sokker. Yay! Nisser. Nisser. Nei, nissemor. Nissemor. Er. Glad. Glad. I. Råler. Nåler. Råler. Råler. Hæ? Råler. Blader. Nei, råler. Låler. Le. Le. De. De. B. L. L. Å. Å. Re. Rå. Ræ. Blågar. Rå. Ræ. Blåser. Rå. Ræ. Blåvær. Rå. Ræ. Blå vær. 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 Blåbær! Ja! Og? Gelé. Gelé. Yes! Jesus. Jesus. Ble født. Ble født. I. Bethlehem. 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 Av. Maria. Maria. Yes! Okay. Da fikk jeg 1, 2, 3, 4 poeng! Da må jeg få 7 poeng på å vinne da. Jeg tror ikke du klarer det. Er det nøkler her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Ok! Hvis jeg klarer alle det, så er det likt. Hva? Rudolf! Rudolf bare på! Nei, Rudolf er ikke glød på nesen. Rudolf er ikke glød på nesen? Nei, du. Du. Blå på nesen! Ja! Hinnekjøtt. Pinnekjøtt. Og. Hulteter. Hulteter? Nei, toteter. Toteter? Ja, en... Toteter? Tøkeren. Hæ? Patrick. Patrick. Ja. Toteter. Poteter. Ja, er. Dust. Dust? Det er best. Best? Tå. Til. Nei, tå. Tå? Nei, tå. Toteter. Er. Nei, ja. Best. Tå. På. Julaften. Julaften. Ja! Regnstyrene rente fra julegrøten. Reinsdyrene rømte fra julenissen. Julegrøten. Julegrøten? Ja. Jeg ønsker meg jul... Nei, jeg ønsker meg presanger og klammer til jul. Jeg ønsker meg presanger og tranger til jul. Klammer. Klammer til jul. Til jul. Du må ikke mime! Jul er den beste tiden til året. Jul er den beste tiden på låret. Året. Året. Ja. Det snør gjerne hos bestemor i hele desember. Det snør gjerne hos bestemor. Nei, ble. Nei. Bestemor. I hele desember. Ja. Nei! Julenissen vil ha en stor drandil under juletreet. Julenissen vil ha en stor... Drandil. Drandvel? Nei, drandil. Hæ?
Brandbil. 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 Under juletreet. Under juletreet. Ja! Det er likt. Med 2 sekunder til rådighet. Ok, folkens, da skal vi gjøre nytt fancy. Da skal Henny være med. Nå skal Henny få på seg mouthguard. Få på seg en sånn. Ikke denne, selvfølgelig. Og så skal hun si ting, så skal vi gjette dem. Ok, først måtte tre. Da har vi startet. Henny sitter i midten. Feil at det er mitt punkt her. Ja da. Greit. Skal vi se. Da er Henny inn med mouthguarden. Men for jeg har de på telefonen min, så det at... Au! Det var håret mitt! Ok. Jeg trenger at dere liksom ikke ser. Ok. Ok? Ja. Så jeg sier sånn... Nei! Ikke det. Var det førstemann til tre? Ja, førstemann til tre. Førstemann til tre, ok? Da må dere holde styr på poengene selv. Ja. Vi holder oppe poengene sånn. Når nattene blir lange... Når nattene blir lange... Synger i musikisja. Synger i musikisja. Og det er litt annet. Yes! Hæ? Hvor likt? Nå sier jeg hele. Har du bestemor hørt på sang i år? Håper bestemor hørt på sang i år? Har du bestemor hørt på sang i år? Bare bestemor hørt på sang i år. Trykken! Yeah! Jeg fanger deg! Regnstyrflokken plaget alvenes ører. Regnstyrflokken plaget alvenes ører. Prikken hit den også. Nei! Ja! Men da vinner jeg da. Nei, det høres da. Det er ikke tre enda. Det er ikke A3. Nei. Det er førstemann til tre. Det er ikke best A3. Ja. Ører og herrer er det verste ruddersett. Gulleruter og pærer er det beste ruddersfett. Roller og harer er det verste ruddersfett. Boller og harer er det beste ruddersfett. Roller og harer er det beste ruddersfett. Boller og pærer er det beste ruddersfett. Lilla! 2-2. Holderen sitter nissen med alle garnene sine. Holderen sitter nissen med alle garnene sine! Og Lilla! Ja! Får jeg lov å se? Det var jant da. Tenkte jeg dere? Ja. Ja? Hva syns du om det? Tenk det. Hva syns du om det? Jeg vet ikke hva syns du om det. Jeg syns det er litt bedre plass når det er bare 2 foran kamera. Ok, Trekken. Nei. Nå skal du kiles i 10 sekunder. Nei! Opp med henne. Nei! Jo! Nei! Se. Nei! Er vi klar? Klar, ferdig, gå. 1! 2, 3, og det var det gøy, ser vi takk for i dag. Husk å like, abonner og del. Husk å like, abonner og del med noen kompiser, for det er bra å gjøre. Så ses vi i morgen. Ses vi i morgen. Ha det!